Espen her har ikke startet Grand Prix-klasser på flere år, er det? I dag gjorde han det og kom på andreplass med Caballero. Hva gjorde at alt stemte i dag? Ja, si det. Nei, det var en bane som... Eller, hva skal jeg si for noe? Alt stemte. Det, jeg har vel ikke ridd Grand Prix-klasse på 8 år, egentlig. Men det var... Jeg vet ikke. Det var en ganske teknisk bane, men hesten min har veldig høy ridbarhet og ja... Det er en superhest, for rett og slett. Ikke noe annet enn det. Ja. Hva tenkte du når du skulle inn på omhoppingsmannen? Jeg tenkte egentlig ikke, så jeg spurte om det var mulig, om jeg kunne ri raskere enn jur. Med et par, og da sa de det at, sånn som jur sa også, at vi kjenner hverandre godt. Selv om ikke jeg har vært med på mange år, så kjenner han jo godt fra før. Og han kjenner jo også Caballero veldig godt fra Morten Djupvik har ridd på han. Så, og Cecilie, så... Sånn som det, og sånn som han sa også, men jeg måtte prøve, det var bare 2 i omhoppning, jeg var sist ut, han var 0, og da måtte jeg bare ta en liten gamble og bomma litt på hinder det nummer 3, og da var det over, så enkelt som det. Ja, og kommer vi til å se deg på flere store stevner fremover? Neste uke, på samme stevne. Ja, hadde du lagt opp noen strategi på forhånd, eller? Nei, jeg hadde jo selvfølgelig, altså når vi går banen, så alle rytterne har jo planlagt hva de skal gjøre for noe, så jeg hadde full plan på det på forhånd, og det stemte jo 100%, ja.